Bamsemoms. Ja. Nå kommer vi i gang. Ja, nå skal vi ut på jakt. Ja, det jakt dag nummer to da. Ja. Og vi har med oss en jeger til i dag. Junior. Junior. Ja, det bra. Hvordan, hvorfor driver du med jakt da? Ja, nå er det ut da. Det er litt natur da. Ja. Godt å være ute. Spennende da. Ja. Ja, det er fint. Ja. Ja. Du og Fredrik, vi pratet litt i går. Ja. Men hvorfor er det som rypejakt da det jeveste for deg? Nei, altså det... Du får jo rørt deg hele dagen da. Du får liksom godt og blir varm og litt trim, og så nå har jeg nå fått meg hund, ja, så det, ja. Det er artig å få på hund i tillegg, og, ja. Og så, det er ikke en dag, det er det samme. Nei. Det er alltid, alt det annerledes enn dagen før, så det er spennende, så det er jo kameratskap, og ja. Det er så mye på en måte. Det er en sånn ja. Totalpakke som gjør det veldig bra, ja, det er, så er det sånn trivselen rundt den jakta. Ja. Som er fin. Ja, det var noe i det som ble fortalt. Jeg gikk og tenkte på hvorfor jeg selv er glad i denne jaktformen. Og det at den kan bevege seg i naturskjønne omgivelser, sammen med venner, kose seg og ha det bra på tur, se bikkja jobbe, og bare nyte livet. Ja, det er helt ubeskrivelig og magisk. Men når du driver med denne vinterjakten på rype, hvilken utstyr er det du bruker da? Nei, jeg har jo med meg en vårensjekk nå da. Mm. Og det er noe bruker jeg egentlig hele året. Ja. Mest for at i hvert fall med hund så går det an å ha glad i sekken og ja. Har hendene ledig. Ja, det er litt lettere det. Så har jeg noe hund da. Ja, hund er med. Og så er det viktig, i hvert fall for hun, hun er noe korthåret. Ja. Jeg har med et varmedekken, så et jaktdekken, og så nå i dag så har jeg noe med GPS'en da. Mm. Som, ja, det er noe, som regel er jeg noe egentlig med da. Ja. Det er noe vanlig å ha med. Ja. Og så... Ski! Mm. Hvordan type skier du bruker? Åsnes Kongsvoll. Kongsvoll, ja. Det er noe uten stålkant og litt bredere da. Ja. Bærer godt på snøen. Ja, ja. Det gjør det. Ja. Hvordan er det, hvordan ammunisjon og sånn er det du bruker i hagla og... Nå på vinterrypa, den er jo litt mer hardskuttig. Ja. Så da bruker jeg som regel femmer da. Femmer, ja. US 5. US 5. Eller det går med 6 år kanskje i første løpet da. Ja. Det første skuddet. Ja. Men det kan jo fort bli litt lange hold og rypa er litt hardere på vinteren, så det er greit å ikke bruke det minste til ammunisjon da. Ja. Synes du rypene trykker godt nå på vinteren, eller er det stor forskjell fra vinter og vår? Nei, høst mener jeg. Vinter og høst. Det er jo... Lirypa kan jo oppleve at sett i dokk, og da kan jeg jo trykke utrolig bra da. Ja, ja. Mens fjellrypa er jo som regel veldig lett. Men hvis man treffer på rett dagene, så kan man komme på fjellryp som må trykke, eller springe på bakkene og føle seg trygg på, trygg på omgivelsene da. Ja. Det er bra. Vi får trasket litt heller. Ja. Ja. Kom oss opp på siden her nå, og så flapper hun igjen. Ja. Det vi skal ut i går. Mm. Sats på det. Og det er jo litt sånn, du tar deg bånd imellom, det er litt for å spare energi, eller? Ja, energi og hun også. Ja. Det er jo så gærlig. Nei da, slutt av det, da går. Og så er jeg jo litt redd for at hun skal bli for kald, da. Ja. Det er sikkert mange som flirer nå, som ser på det, men... Ja, men det er jo... Må passe på hun. Ja. Og så sparer du litt energi, da. Ja.
Det er viktig å ta vare på juvelen. Ja, det er det fullt. Ja. Prinsessa. Ja. Da har du mye spor. Ja. Ja. Det begynner å bli spennende. Hører du det? Ja. It's on. It's on. Ja. Spent nå? Ja, veldig. Gleder du deg? Ja. Ja. Jeg ble tagget i går og i dag med det været og det føret. Fy faen, det er jo helt... It's amazing. Ja. It's on, ble det sagt. Og uten tvil, let the game begin. Etter alle de sporene så tok det bare 2 minutter før Tundra hadde sin første stand på denne... turen, og pulsen den økte drastisk. Der. Fint! Ja. De satt litt løsere, de. Ja. Ja. Hvor langt den kom vi? Hvordan hold kom vi på? Nei, det var kanskje en 60-70 meter, kanskje. Ja. Så dette er noen ripene og... Ja. Tundra, jeg så den som tundra også, at den begynte å røde på. Ja. Og begynte å bli litt urolig i hodet. Ja. Så... Nei. Det er gøy da, fin situasjon egentlig, sånn. Ja. Fikk se standen på langt hold og... Ja, ja. Så mulig det er da. Ja, ja. Nei, det er ikke alltid det klaffer. Disse rypene var lette på vingene. Men med alle de sporene vi hadde observert, var vi sikre på at vi ville finne flere ryper. Plutselig fikk vi øye på noen reinsdyr, og på vinterjakt er det et meget godt tegn, og det skulle vise seg å stemme denne gangen også. For maken til så mange ryper på ett sted har jeg nok aldri opplevd. Det da. I buskander! Masse ryper her, Helena. Hvem fikk det, ass? Ja. Jeg datt der nå, sier jeg. Ja, jeg tok vengene på han, ja. Vi går litt til. Eller skal vi vente? 130 meter da. Der var den der. Han var akkurat. Dårlig skjøting da. Ja, det er klikkskudd det. Klikk? Ja. Ah. Men jeg så ut som det ene fikk det altså. Men... Ja, hun fikk det ja. Hun som fort. Da kan du skjøte, mann!
kraftbestemt i dag som i går. Det er så mye ful, du vet ikke. Det blir for mye. Ja, det blir for mye. Myser de litt konsentrasjon. Skal du ta den, og så, nei, det er det jo. Og så, nei, men, nei, nei, og så, nei, og så, plutselig flyger den, og så, nei, der, og så blir det alt for sent. Det er akkurat sånn, dette. Og du filmer alt. Nei og nei. Galt spørsmål. Bomann, Staffen? Nei, det er ikke. Ja, Helene. Ja? Første gang du er med på jakt. Du var litt i tvil om du likte denne skyteepisoden og hvordan det var å holde i feltet ryper. Ja. Hvordan føles det? Nei, det er jo så gøy at det overskygger jo alt annet, holdt jeg på å si. Det er jo bare en spenning og dramatikk, og det her er jo bare helt sinnssykt. Ja, det er det. Fy faen. Og i det liksom hunden tar stand, da, og man sniker seg opp, og pulsen går, og nei, det er dritkult. Ja. Det er skikkelig, skikkelig gøy. Det er en sånn situasjon der kanskje går så fort, ja, at man liksom rekker, man ikke, rekker å ikke å tenke. Nei. Og så, ikke sant, de dør jo fort, da. Ja. Jeg tenker, de her har det mye bedre enn kyllingene man kjøper i butikken, liksom. Ja. De sitter her på fjellet og koser seg, og så plutselig er det over. Det er greit, det. Ja. Og så får vi kjempegod mat. Ja, det blir jo fantastisk mat, dette. Gjør det. Gleder til middag nå. Gleder meg skikkelig til å lage god mat. Ja. Ja. Det smaker det godt når du har vært ute og sanket maten selv. Og ja, det er noe med det. Ja. Det er noe med det. Så, nei, dette var dritkult. Ja. Ja, det er fint. Jeg blir med igjen, for å si det sånn. Ja, det er bare ta jegerprøve og raskest mulig, og så bare kjøre på. Ja. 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 Der er den. Nede på deg. Ser du den oppe her? Ja. Ok. Der, ja. Det var det jeg så. Filmer den hele tiden. Men om det er ammunition igjen i lommene her, det er mer utenfor. Nei, jeg skal ta den, ja. Ja, det må du gå. Se, nå står tundra på et eller annet. Nei, ja, hun er jo sikkert ikke lyst til å si det. Det er to. Er det to? Ja. Skal vi stå her, eller? Ja, vi står på kult, da. Til høyre, ja. Der, ja. Happy. Og det er to til! Det er flere! Nå må vi ta lunsj! Gordon sitter. What else? Forstår så sagt. Yes, folkens. Da er det lunsjpause. Hvordan har det vært så langt? Nei, det er ganske dårlig, egentlig. Jeg har ikke sett noe med fugger. Bare en, jeg vet ikke, 150 ryper, kanskje. Ja. Hatt et par situasjoner. Ja. Det har vært helt sinnssykt. Hæ? Helt overtenning. Ja, helt overtenning. Helt flott. Det var verdt å gå inn hit. Ja. Ja. Jeg ser, ja. Ja. Og det var...
Det var skikkelig, skikkelig deilig. Hvordan, hva er planen videre nå? Nei, vi har jo... Vi mener jo at vi har truffet på en ryp da. Vengskøtt i en ryp, som har landet litt sånn i bakgrunnen her. Så vi skal swipe en tur ned dit. Og så skal vi se om det setter igjen noen ryp her. Og så har jo det... Vi har jo da satt i seg en flokk på en 50-60 ryper. På andre siden av dalen her da. Som vi skal prøve å gå inn på uten hund en tur da. Ja. For å se om det hjelper litt. Ja. Det blir spennende. Ja, vi er. Ja. Men vi må rone nervene litt her etter et rimelig klikkers Ja, det gikk ikke kulvart der, altså. Herregud. Det var jo sånn, hvordan var det du beskrev det i forhold til skyting? Det var jo, du så en fugl på bakken. Teknisk, ja. Ja. Og så en fugl her og en fugl der. Og... Ja, jeg er ikke langt mellom fuglene. Nei, det er helt rått. Sånn skal det være. Ja. Jeg rakk jo nesten ikke plukke opp fuglen engang, vet du. Det var jo bare, og videre og igjen, og på nytt, og ja, helt vilt. Sindre gikk jo helt banan, altså. Jeg fant jo, ble jo stand i det overalt. Ja, det gikk jo stand, og så ble det føting, og hun for etter, og så pepet jeg noe igjen, da. Ja. Det var en ny stand, så... Ja. Nei, helt rått. Ja. Nei, alt stand. Ja. Nei, vi får slappe litt, og så får vi klemme på igjen. Jeg tenkte å ta av det her, men ja, hunden var jo her en plass da. Vil du få den ut på kanten først? Ja, jeg måtte få den litt sånn at jeg så at ikke hunden var jo da. Ja. Jo litt sen kanten. Ja, fikk stor fart. Ja. Og så er jeg jo god til å bom da. Vi tror jeg er god til å bom, så... Ja. Det piper igjen da. Og piper de igjen da. Det kan igjen, så datt vel. Kan den det? Hei. Ja, herlig! Å, så kult! Nydelig! Ja, så bra! Hvor rått! Hvor rått! Oi! Da ble det et solid trinn, da! Skytteren! Hva er det nå? Ja! Nydelig. Ja, nydelig. Ja, det var en kul situasjon. Ja. Skulle være nede på ski der og tok en... Det blir nesten sånn combo-skyting der ut fra salen på helten. Ja, det var kult. Det var bare hun er som ikke har fylt kvoten da. Det er nesten for gærlig, vet du. Nå har vi noe enda med retten. Ja, vi er ikke ferdig enda, men... Neida, vi har jo mye til. Faen, du finner føgler også. Ja. Du finner føgler, da. Helt vanlig til. Ja, helt råd.
Det er mye fugler her også. Ja. Ja, det er kult. Men den? Ja, det er helt sinnssykt mye fugler. Jeg vet ikke om jeg har filmet den, jeg tror. Ni! Når du er i gang, så... 12! 12 skudd? Er det 12 skudd jeg har brukt? Hvor mange ryper har du blitt? Jeg har vært i to, da. Oi. Oi, oi, oi. Jeg tror vi skal komme oss unna her. Det var drønn. Det var rasdrønn. Ja. Skummelt, ja. Ja, vi kan ta den tellingen en gang til. Ja. Der. Der står jeg igjen, vet du. Der er noen, ser du noen? På bakken. Ja, jeg ser den. Oi! Sitt! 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 Bra! Sitt! Hva sier du? Nei, det er... Ja. Hæ? Det er helt vilt. Hva er det? Det er jo bare ful på ful på ful. Ja. Ikke legg deg til vane på det her, for å si sånn. Ja. Nei, det er skummelt, ja. Ja, det er veldig skummelt. Jeg skal ikke bli forvant med det. Ja. I kroppen. Hæ? Jeg setter i kroppen her, så hører jeg. Skjer det? Her, her, her. Her er ferdig. Her. Oi! Ai, ja, ja. Ei, takk! Sånn, ja! Sånn, ja! Hvor rått! Deilig! Rått? Ja. Er det fineste fuglen som finnes, ja? Ja. Hvem skal kalle det, ja? Nei, jeg vet ikke. Et rype-eldorado, kan du kalle det. Ja, det er faktisk det. Ja.